Den andre filmen om likninga handler om addisjons- og subtraksjonsregelen. Denne addisjons- og subtraksjonsregelen, eller pluss- og minusregelen, den sier det at du kan når som helst legge til eller trekke fra like mye på begge sider av likskapstegnet. Altså dette her likhetstegnet. Høyre side, venstre side. Du kan legge til, plusse på like mye på begge sider når som helst, hvis du vil det. Og du kan trekke fra like mye på begge sider. Her for eksempel, x minus 4 er lik 6. Løsningen her vil nå være å finne ut verdien av x. Da vil jeg gjerne ha vekk denne her minus 4. Den var litt i veien. Da får jeg x'en alene hvis jeg klarer å fjerne denne. Fjerne minus 4 er det letteste da å ta pluss 4. I tillegg. Så da legger jeg til 4 der. Og så legger jeg til 4 her borte med, for jeg må gjøre det på begge sider samtidig. Da ser vi at jeg har fått x står inn her. Minus 4 pluss 4, det blir 0. Da flytter jeg meg litt nedover. Så jeg får plass. Da står igjen x'en her, ser vi. Minus 4 pluss 4, det blir 0, så det forsvinner. Og her har jeg fått 6 pluss 4, det er 10. X er lik 10, da er det løsningen. X-verdien er 10. Sånn. Skal jeg ta enda et eksempel? Sånn. X pluss 7 er lik 12. Da vil jeg også ha vekk det som står i lag med x'en her. Og da tenker jeg satsa på minus 7. Og da må jeg ta minus 7 på begge sider. Da står x'en igjen alene her, for det er pluss 7 minus 7, det blir 0. Er lik 12 minus 7 er 5. Så da er løsningen der. X er lik 5. Da håper jeg du har lært litt om pluss- og minusregelen, eller addisjons- og subtraksjonsregelen.